Hallo folkens, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik Elenor Vind, og i dag så har jeg pyntet meg litt annet. Jeg har hatt meg skjorte, jeg har hatt meg en liten sånn genser på der igjen. For i dag så skal vi ta og gjøre noe utrolig trist, og det er nemlig å avslutte serien Zoon for godt. Rett og slett. Så derfor, så tenker jeg å spille denne episoden her nå, og si tusen hjertelig takk for absolutt alle sammen som har fulgt med på serien. Jeg har satt utrolig stor pris på det, og Zoon har vært en så stor suksess for meg, og det er jeg så utrolig takknemlig for. Vi har gjort så utrolig masse, og jeg har funnet og laget og rett og slett skapt utrolig masse på den serien her, gjennom så utrolig mange episoder, og det her har vært helt crazy. Så jeg gikk opp på toppen av fjellet her nå og laget meg bare en søyle for å ha på meg en elytra. For å tenke å gå gjennom litt på hva jeg har tatt og laget. Ikke bare enkel ting, men litt sånn hva jeg har laget da. Så jeg kan egentlig starte borti her. Skal vi se, kan jeg bruke elytra min nå? Dette er jo superfett da. Jeg digger egentlig elytra så utrolig masse. Det er litt trist at jeg ikke har fått brukt den så utrolig masse heller. Så det synes jeg er ganske trist. Skal vi se, vi kan jo starte borti her da. Kan vi ta og se. Her skulle selvfølgelig bli en stor trefarm som jeg ikke fikk det å fullføre. Det er utrolig sløft egentlig av meg, men jeg har ikke fått det å fullføre den trefarmen her. Jeg har i alle fall, jeg har sprucewood her, jeg har birchwood her, lys og mørkwood. Jeg har også pyntet opp veien og dekorert det kjempefint. Jeg har i alle fall vært veldig fornøyd med designet på den her farmen. Har hatt kjempelyst til å fullføre den her, men har bare ikke hatt nok tid eller nok motivasjon til å fullføre det. Jeg har også tatt og laget en del god del farms. Jeg har laget en del god del, for at jeg skal lage to farms. Jeg har laget en kaktus farm og en sugarcane farm. Skal vi se, her passer selvfølgelig litt av kjempegodt inn. Her har jeg sikkert fått en del sugarcane nå. Ja, selvfølgelig har jeg det. Så den her fungerer kjempebra, sammen med kaktus farmen nå. Den tror jeg har fungert veldig, veldig bra. Jeg har vel en del stacks allerede, tenker jeg meg. Skal vi kjøre nå? Ja, jeg trenger egentlig ikke så veldig mye kaktus heller. Jeg brukte egentlig bare til å farge clay, basically. Så har jeg også tatt og laget en liten sånn liten dal her, med litt en vei borto her, og en vei borto her, som jeg heller ikke fikk full før. Bare satt opp en eller annen episode, helt tilfellig episode. Og så har vi selvfølgelig basen min. Jeg fikk heller ikke til å full for å lage den der kisterommet og den basen som under der. Her er det fiskefarmen når jeg stod av kondel ganger. Den ble ikke brukt så veldig masse. Men her er det for alle tingene mine. Alt rot mitt som jeg aldri fikk fikse opp i. Her inn har jeg også en litt mer kisterom som ble selvfølgelig midlertidig. Her er det kufarmen min havna. Her er det tre da tanks. Tre da tanker med kufarmen. Dragehodet som jeg fanget. Elitene er på baksida av meg nå. Den er her. Og så har vi den ting jeg skulle ha gjort. Den her er faktisk vei til XP Farm Chest Room, ok. Og så den her har jeg faktisk hatt gjort, så den kan jeg bare ta og sjekke av. Men det trenger ikke å gjøre noe siden det er slutten. Og så har jeg tatt og fanget masse stein og masse clay og kaktus og hele pakka til store prosjekter jeg skulle ta og begynne med. For jeg hadde selvfølgelig et mål om å bli den rikeste på Zoon, og jeg er ikke sikker på om jeg klarte det. Så absolutt ikke. Men i alle fall, det var kjempeartig å starte med det. Skal vi se, jeg kan ta for å oppdatere her, for her er kommende greier, vet du. For jeg har jo tatt og jobbet litt i off-cam også. Så, basically det, ja. Vi har to veier som spytter seg. Den her går til brygga, og det samme gjør den her. Bare at her stopper den jo med en eller annen ting. Her har vi også dere huset, som var mitt første hus som jeg bygde på Zoon. Den her bygde jeg faktisk i singleplayer. Husker jeg riktig, så bygde jeg den utrolig sent på natta. Jeg hadde bare så mye motivasjon og inspirasjon, så bare bygget der helt tilfellig. Jo ja, så jeg ble i alle fall veldig fornøyd med det. Selvfølgelig så er det en stor inspirasjon. Her også var den første farmen, den første bygningen jeg laget. Dette er da Norvins gårdsbruk, hvor jeg laget vetefarmen min. En stor og fet vetefarm, og så Netherfarm er også, den Netherportalen er også laget. Andre huset som jeg nettopp har satt opp, som er en av mine forrige episoder av Zoon. Jeg har ikke satt opp en stor farm til både griser og kua og hester, kyllinger og hele dere pakka der. Her skulle jeg egentlig ha et slakterhus med masse greier, masse kister og sånt, som jeg skulle ta og sette opp for å samle på ull og mat og hele greien der. Jeg har også brygga her som jeg har vært ekstremt fornøyd med. Kanskje ikke mest fineste brygga, men jeg har vært i alle fall veldig, veldig fornøyd med brygga her. Det ble det.
Så absolutt. Jeg skal ikke se hvor jeg... Nei, jeg har kanskje ikke noen båt her lenger. Jeg har ikke det. Her har jeg eksplodert en creeper, som jeg ikke fikk... som jeg ikke fikk fikse opp i, så det er litt annet trist, det er det. Jeg sitter og vurderer om jeg skal ta og lage og laste denne verdenen på en world download, så skal jeg heller ta og lage sånn at dere kan klikke på forskjellige skilt på å komme dere til på de forskjellige plassene hvor de enkelte folkene på zonen bodde hen, så dere kan få lov til å se og gå litt annet rundt på zonen her og føle litt annet at det var dere som har vært med på serien, kanskje, hvis det gir en mening. Få litt en følelse og se på hvordan det her virkelig var, for det er jo kanskje litt annerledes enn det jeg er på video. Det merker jeg selv også når store YouTuber han spilt de fette seriene som Preps og Dennis gjorde, eller Newberg, eller Baba Hugging for eksempel. De hadde liksom store verdener, og da har jeg selvfølgelig alltid lyst. Altså, når jeg var yngre så var jo Preps og Dennis, de hadde jo ikke nådd 100 000 abonnenter. Jeg vet ikke hvor mange abonnenter de hadde når jeg startet med YouTube heller. Samme med Newberg også. Newberg fant jeg jo når han hadde 2500 abonnenter, tror jeg. Preps Dennis hadde, vet jeg hvor mange hadde da. Men det var, de hadde jo denne serien sammen. Jeg husker ikke han hette Rakkerik eller annet i hvert fall. Nei, jeg husker ikke. Men det var jo litt sånn stor, kult server, og da hadde jeg kjempelyst til å da se den serveren for meg selv og gå litt rundt fritt igjen og sånn, og det var jo så ting jeg veldig lyst til, så dere har jo sikkert lyst til det samme også. Hvis dere liker det, så ta gjerne og kommentere det, og legge en like, det har jeg satt en stor pris på. Ta gjerne og gjør det. Men det var i hvert fall en veldig gjennomførbar serie. Jeg har vært utrolig sløv med serien, det må jeg virkelig si. Ikke på grunn av ikke videoproduseringene mine, men bygninger og ting jeg skulle ha tatt og gjort, det har jeg vært utrolig sløv med. Jeg ble jo aldri ferdig heller med den der unionsbasen her, hvor jeg skulle ha masse farms, og jeg skulle ha kisterommet nedi her, og jeg lagde en egen video hvor jeg visste hvor jeg og en kompis vi bygget den her unionsbasen på våres måte, basically, og det var jo kjempekult, skal vi se, da tar jeg lett ned, kompis, rekt, mate. Jeg har også fått det å enchante en del ting, masse diamanter, masse kult. Jeg har fått blitt mye bedre kjent med en del andre YouTuber som også har vært med på serien, og det har vært utrolig artig å vært med her. Så da, skal vi se, som folk bruker å si, alle gode ting er tre, og ting tar en gang slutt en gang. Det gjør dessverre det, jeg må dessverre si det, men ting tar slutt, og dessverre så er det slutten på Sono. Men folkens, ikke vær redde, det kommer mer fete videoer fra på kanalen min, det kommer flere serier, og det er masse å glede seg til. For å si det sånn fra mitt synspunkt, så er det her starten egentlig på en utrolig lang og fint eventyr egentlig på kanalen min. Jeg føler at det her, jeg føler ikke at jeg kunne vise på hva det beste jeg har gjort, jeg kan. Jeg føler meg at jeg har gjort så mange serier, jeg har jobbet stenhardt med Zoon, og jeg har redigert hver eneste video, brukt utrolig mye tid, mange dager, mange uker, sikkert mange måneder sammen, og så redigerer alle videoene her, for jeg har alltid betalt sånn rolig intro, og fancy musikk, masse fancy klipping, og masse grann her. Det har vært en utrolig fullførbar serie, som har vært veldig stor suksess på kanalen min. Jeg har fått ekstremt mange visninger, mange likes, kommentarer, og det har vært bare helt supert, og helt konge, og det har vært jo... Zoon kan jeg egentlig godt si. Hvis jeg ikke har vært medlem i Zoon, så tror ikke jeg at jeg har fortsatt med YouTube. Jeg tror ikke det altså. Beklager for å si, men jeg tror ikke jeg har fortsatt holdt med YouTube hvis jeg ikke har vært medlem i Zoon. Fordi at jeg har fått så mye bra visningstall på denne siden her, at det har vært helt crazy, helt mindblowing. Så jeg tenker over på hvor mye gode tider jeg har hatt på Zoon, og hvor mye likes og hele pakka der jeg har fått. Nå høres det veldig ut som at jeg har brydd meg veldig mye om visningstall og likes på det her. Men nei, egentlig ikke. Det er bare at det er utrolig artig å se det at jeg får mye bra visninger på ting jeg legger utrolig godt arbeid i. Utrolig godt og hardt arbeid i. Når jeg får så flotte tilbakemeldinger som dere har gitt meg, så blir jeg så utrolig glad og har hatt lyst til å fortsette selvfølgelig mer med deg. Det samme som når jeg legger ut nye videoer, når jeg prøver nye spill, når jeg legger ut en ny serie, whatever liksom. Når jeg får den utrolig fine tilbakemeldingen fra dere, får masse likes, får masse visninger, så gir det meg mer... Så viser det at dere viser interesse for det spillet, og den episoden, og den videoen, så derfor like dere her, dere ser videoen helt ut, og det bare... Jeg sier bare tusen takk, dere er helt fantastisk, rett og slett altså, det er så absolutt. Så vet du, tusen takk for at du så på Zoon-serien, tusen hjertelig takk for at du var med gjennom denne fantastiske eventyret. Det kommer til å komme utrolig mer fett på kanalen min, så det er bare å glede seg, folkens, det her er ikke slutten
på kanalen min, eller på Minecraft, eller noe sånt. Dette er slutten på Zone-serien, og det kommer til å komme så mange feite nye serier på kanalen min, at det er bare å vente i spenning. Så smør dere inn med tålmodighet, så kommer det til den datoen og til den tida. Så da, håper jeg virkelig at du likte episoden. Det har vært en liten episode hvor jeg visste litt på hva jeg har gjort, og fortalte litt om hva mine tanker er, mine konklusjoner og sånn. Så ta gjerne å legge en tommel opp, ta gjerne å vise en støtte for at du er der og har alltid vært der. Ta gjerne å kommentere, ta gjerne å abonner. Så snakkes vi i morgen, så snakkes vi videre også med nye fantastiske serier og videoer på kanalen min. Så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi, ok? Ha det bra, kompis! Snakkes da!